produksjon. Møvik Fort og batterivare ble bygget av den tyske krigsmarine under 2. verdenskrig. Det var en del av Atlanterhavsvollen. Atlanterhavsvollen bestod av mer enn 15 000 sterkt befestede posisjoner som strakk seg over 2685 kilometer langs kystene til Frankrike, Belgia, Nederland, Tyskland, Danmark og Norge. Dette vidstrakte forsvarsverket skulle beskytte kysten mot landsetting av allierte styrker. Etter okkupasjonen av Norge den 9. april 1940 ble det på høsten samme år sendt landmålere, arkitekter og ingeniører til Kristiansand. Disse kom fra en ingeniørgruppe i Wehrmacht kalt Organisasjon TOT. Målet var å begynne planleggingen av det som skulle bli batterivare. De hadde i oppgave å skape befestninger og støttefasiliteter for 4 38 cm kanoner. Samtidig planla de og plasserte 4 identiske kanoner i Hanstholm, Danmark, som befinner seg 116 km unna, tvers over Skagerrak. Organisasjon TOT utlyste en kontrakt for byggingen av batterivare en gang tidlig i 1941. Hovedentreprenørene var et tysk firma som benyttet seg av en dansk underleverandør for å bygge rammeverket til bunkerne i armert stål. Norske selskaper ble leid inn til å blande og støpe sementen brukt i byggingen. I den mest intensive perioden av bygningsarbeidet jobbet det mer enn 1400 menn på batterivare. 300 tyskere, 350 dansker og 750 nordmenn. Batterivare var derfor i denne perioden den største arbeidsgiveren i Kristiansand. Konstruksjonen av anlegget var omfattende. Mer enn 53 000 kubikmeter stein ble sprengt vekk. 29 000 kubikmeter med betong ble brukt i løpet av konstruksjonen. 4 kilometer veier ble bygget. 2,5 kilometer jernbanespor med smal sporvidde ble lagt, og 4,3 kilometer med vannledninger ble installert. I desember 1942 var kanon 2, 3 og 4 montert og hadde blitt testet. Kanonene ble derimot ikke brukt sammen som et batteri før november 1943. Dette var fordi de måtte ferdigstille kommando- og kontrollsystemene. I tiden før igangkjøringen av et operativt anlegg ble fasilitetene gitt navnet Batterivara etter generalmajor Felix Vara, som ble drept under invasjonen av Kanaløyene i 1941. Batterivare var ment å gi artilleristøtte for å dekke den 10 sjømil brede sjøfartskanalen langs kysten av Norge og Danmark. Disse kanalene måtte være åpne for tyske handelsfartøy, slik at de kunne fortsette å reise gjennom Skagerrak. Kanonene holdt også allierte krigsskip fra å angripe disse lasteskipene, og forhindret dem i å fjerne de 13 000 sjøminene som ble lagt ut i store minefelt over bredden av Skagerrak. Denne kombinasjonen av minefelt og det store marineartilleriet var helt vellykket i sitt oppdrag. De allierte kunne fly over, men ingen allierte krigsskip turte noensinne å krysse Skagerrak. I desember 1942 ble 200 sovjetiske krigsfanger internert i brakker og satt til å utføre konstruksjonsarbeidet på anlegget. De var primært ansvarlige for stein- og jordverket som kamuflerte bunkerne. Krigsfangene ble huset i brakker som lå en kilometer nord for anlegget og ble godt tatt vare på av Kristiansands befolkning. Alle de russiske krigsfangene overlevde krigen. Etter den tyske kapitulasjonen i mai 1945 ble batterivare tatt i bruk av det norske forsvaret. I 1946 ble det omdøpt til Møvik Fort og ble en del av Kystartilleribrigade Sør. Etter 1953 ble det en del av Kristiansands festning. Møvik Fort ble avviklet som et flåteartillerianlegg i 1959 etter et vedtak i Stortinget i 1958, og ble et opplæringssted for Heimevernet, HV-07. En rekke bunkere ble brukt av NATO for småkaliber ammunisjonslagring, utstyrsoppbevaring og som depot frem til 1992, da slutten av den kalde krigen førte til fullstendig nedleggelse av anlegget. I dag består Møvik Fort av batterivare sine 4 befestninger med tilhørende bunkere, hvorav bare kanon 2 og dens bunker forblir intakt, og huser nå Kristiansand Kanonmuseum. De andre kanonene og deres maskiner ble skrotet i 1962. Fortet består også av flere maskinpistolstillinger, noen gjenværende bygninger samt mange bunkere og tunneler.